Men det er jo sånn, når vi hadde innkjøp, så er jo det en prosess, det er noe vi gjør, sant? Og så er det noe data knyttet til prosessen, og sånn er det med salg, det er noe vi gjør, og så er det data knyttet til prosessen, og så er det produksjon, så det er jo noe vi gjør i produksjon, og så er det data knyttet til det. Så alt det er bygd opp på samme måten, veldig strukturert og logisk og pent og pyntlig da, i systemet. Så hvis det nå har de andre to inne, så er det lett å gå over på produksjonsprosessen, for det er bygd opp akkurat samme måten. Så vi ser på en sånn helt enkel produksjonsprosess med manuell styring, så vi har ikke noe datasystem egentlig, så vi gjør det, vi bare planlegger produksjonen egentlig, vi. Og trykker på knappen, og så antar vi han blir ferdig når vi er ferdig med det da. Så finnes det jo utrolig mange produksjonsprosesser, strategier for å produsere da, så Grandiosa er jo en type produksjon av ferdigvarer, sant? Men hvis du lager et skip, så er det jo aldri to skip som er helt like, for eksempel, mens Grandiosaen er ganske like når de kommer ut, regner med. Men vi skal bare se på en enkel produksjonsprosess for å lage de rullebrettene. Og til denne prosessen så er det mye masterdata, og så gjør vi akkurat sånn som vi har gjort i de andre kapitlene. Vi ser på først hvordan er det de arbeider med det her, fysisk flyt, og så ser vi på de dataene som er involvert, og de ligger jo i noen dokument. Og så kan en se på informasjon for hele prosessen. Men akkurat for dette kapitlet da, så begynner vi ikke å se på regnskapet. For det er produksjon, og det er egentlig ganske naturlig, men jeg skal gjette hvorfor at vi ikke ser på finansregnskapet for produksjon. Bra, akkurat, det har ikke noe, altså det som er krav i loven, det er at hvis du gjør noe, kjøper eller selger noe fra noen, så skal du føre det i regnskapet, og det er revisorpliktig og så videre da. Så loven sier at da skal du føre noe, men produksjon det er jo en intern ting, det er ingen som bryr seg. Men likevel så er det jo mye knyttet til regnskap, så i kontrollerfunksjoner og sånn, og produksjon. Så i virkelighetens verden så har det jo selvfølgelig, så går det jo inn i regnskapet da, og fører mye rart knyttet til produksjon. Men her i boka så er det egentlig litt fint det at nå når vi begynner bare å få i plass, ok, vi skjønner produksjon har ikke noe med finansregnskap å gjøre i prinsippet da, for det er en intern ting. Og grunnen til at nå i boka er veldig forenklet, det produksjonskapitlet, da, for det er mye mer variert. Det varierer for ulike bedrifter. Sant? Så de lagde SAP for eksempel, så var det jo de første de konsulentene som gikk ut fra IBM. På 70-tallet var det vel, de jobbet jo i IBM, og så de når de kom inn i en bedrift, så jobbet de med salg, så de lagde et salgsystem for IBM i en bedrift. Så gikk de inn i en annen bedrift. Og så de etter hvert at både salg og innkjøp, det er jo likt i alle bedriftene, uansett hva du gjør da, så er det akkurat det samme du gjør. Men når du kommer til produksjon, så er det veldig stor variasjon. Det er ikke det samme om du produserer pizza, så du produserer båter, det er jo himmelvid forskjell. Så det er mye verre å standardisere og lage helt likt for alle bedriftene. Så her er det vareproduksjon, prosessindustri for eksempel, det er jo stor forskjell på de. Så produksjon er mye vanskeligere, rett og slett, enn kjøp og salg. Sånn, for å planlegge det og gjennomføre det. Vanskeligere å standardisere, og SAP har en haug med såkalte bransjespesifikke løsninger da. Så du kan klikke her, så de har laget en for prosjektbasert produksjon for eksempel, sånn som skip, en for vanlig manufacturing, sånn som pizza, og så og egen for oil and gas, og ja, de har jeg tror det er flere hundre står der da, så du kan stå selvfølgelig masse om det på nettet, men vi forenkler veldig, så vi bare går inn på en standard sånn manufacturing-prosess, og da ser vi på prinsippene for det her når vi lager et sånt rullebrett, super skateboard-bilder, det er den bedriften som vi har sett på hittil, men hittil så har det bare kjøpt og solgt, sant? De her produktene, og de er gjort fra lager. Så vi har kjøpt inn noe, lagt det på lager, solgt noe, så en grossist på å kjøpe inn noe, selger noe, produserer ingenting. Men nå plutselig så får de lyst til, han skriver litt om det i boka da, at ok, han, det gikk så bra det her, men han synes at han kan lage bedre rullebrett selv og så videre, så nå har han lyst til å starte produksjon av rullebrett.
Så den bruker litt tid på å forklare, ok, du må trenge noe da for å starte produksjon. Foreslå hva bedriften må skaffe seg. Du kan jo tenke litt på det. Hva er den trenger da hvis du skal lage et rullebrett? Tre, ja. Noe å begynne med. File her bortover. Tre, du trenger noen komponenter, ja, et eller annet sånt. Og så... Ja, alt du skal ha for å lage brettet da, det må du ha. Komponentene, bra. Trenger noe mer, verktøy, ja, produksjons et eller annet for å skru det sammen. Lokale, ja. Ok, da har vi det. Så du trenger komponentene, du trenger noe verktøy for å skru det sammen, og du trenger et sted å stå. Og kanskje noen til å gjøre det også da, hvis ikke du gidder å gjøre det selv, eller hvis du har noe å gjøre i utgangspunktet. Så da tegner de opp shop floor, så det heter på engelsk, det er jo på gulvet av produksjonslokalet her. Og det, hva det her kan være for noe, her er et conveyor belt, det er et samlebånd, så her er litt sånn T-Ford, det er et sånn samlebånd, eller sånn som det er på flyplassen, og kofferten kommer, sant? Det er et sånn samlebånd. Og her står det workflow, pil den veien, så betyr at physical workflow starter, de begynner der, går den bortover sånn. Og her er da tegnet opp folk, eller arbeidsstasjoner, der folk står og jobber. Så det er typisk der de står og jobber, kalles arbeidsstasjoner. Og den første er staging. Da finner de tak i det treverket, truckene, hjulene. Så en eller annen som står og legger det opp på samlebåndet, så går det bortover hit, så står det noen her, noen andre, arbeidsstasjon, neste arbeidsstasjon. Assembly, skrur det sammen. Og så er vi ferdig med det, så går samlebåndet, må jobbe fort, for det går fort til båndet, og så her borte, packing, så pakkes det i eska. Og så sendes det ut på til lager. Og her ser vi to typer lager nå. Før hadde vi bare det her finished goods. Men nå, når den er ferdig, så går det ut på ferdigvarelagret, men nå har vi også det her råmateriallagret da. Så det er jo det som er at når du tar staging her, så skal du jo sette opp alle tingene, så da henter du det fra råvarelagret, ut dit, og så skrur du det sammen, ferdig, legg det ned på ferdigvarelagret. Og sånn er det jo i veldig mange bedrifter da, uansett hva du lager, så grunnprinsippet her er jo, det er forenklet veldig, men det er sånn det er i grunnprinsippet. Og de prinsippene er greie å huske da, for de gjennomsyrer egentlig alt mulig, for da må man holde på så lenge med det her og prøve å gjøre det så best mulig og så videre da. Sånn at det her, tankemåten rundt det her, den gjelder selv om du ikke produserer noe, for eksempel hvis du produserer tjenester i stedet da, en fotballkamp, eller undervisning, eller et eller annet som ikke er et fysisk produkt, så er det ofte bygd opp på sånn at du har logisk oppbygging med workflow, du har steder folk jobber, og du har ting som blir produsert. Så det er mye av tankegodset her i sånn prosesstankegang, det kommer ifra produksjon. Så selv om en ikke er i en sånn standard produksjon som produserer varer, så er det likevel nyttig å se på hvordan de har gjort det, for de har tenkt så utrolig lenge på det. Ja. Så vi var inne på hva vi trenger, det sa vi her, og så i tillegg så trengs gjerne et datasystem, for det er utrolig, hvis du setter ned, jeg vet ikke hvor mange pizzer de produserer, da er det på, i stranda per dag, det er ganske mange, vet du hvor mange det er, eller er det? 200 000, ja. Ok, så prøv å regne ut hvor mye de trenger, ost og deg, eller hva de må ha inni der, og så, det er litt krevende da, og så følger du gjerne prognoser sikkert, for at det er sesongbetont. Så du trenger gjerne et datasystem for å holde rede på det her. Og da beregner du når du skal starte å produsere, hva du trenger, komponenter, type og antall, og hvordan de skal sette sammen. Og det er jo hvem som skal sette de sammen, når skal de gjøre det, hvor skal de gjøre det. Og en ting med produksjonsplanlegging, sånn som vi ser det her veldig forenklet, det er at vi planlegger bakover i tid på en måte. Vi tar utgangspunkt i noe, hva vi gjør. Hvordan gjør en det hvis vi planlegger bakover i tid? Er det noen som har produksjonsplanlegging her? Hva menes? Ja, akkurat. Ja, på en måte så blir det det da.
Eller hvis du skal produsere noe da, så må du tenke enten det du har solgt tidligere, ja, eller det du har lyst til å selge om en måned for eksempel. Så du må ta utgangspunkt i det du skal selge om en måned eller i neste uke eller et eller annet i fremtiden. Det er salgsprognose. Og så basert på det så beregner du deg bakover da, når må du kjøpe inn ting for å klare å selge eller levere varen akkurat den dagen i fremtiden. Så du på en måte tar utgangspunkt i noe du har lyst til å selge, og så planlegger du bakover. Så sørger for at varene, altså råvarene er der når du trenger dem. Så det er jo standardmåten, men det finnes masse måter å planlegge en produksjon på. Men det er litt sånn at du lager en salgsprognose, og så prøver du å finne hvordan håper du at du selger det, da, så videre. Lage en salgsprognose for et gitt tidspunkt en eller annen gang i fremtiden, om en uke eller en måned, hva du har lyst eller tror du klarer å selge. Og så beregner du ut ifra det, hvilke deler du trenger. Så rullebrett, type, antall, hvordan skal de sette sammen, av hvem, når, sikre at det er arbeidere der, og at alt er i orden, og når skal produksjonen starte. Og da finnes det mange måter å produsere på. Så her, masseproduserte produkt, plan to produce, da har du planlagt alt på forhånd, masseprodusert, samme greia, design to produce, det er et brukerspesifisert, så produkt, engineer to produce, svært spesialiserte produkt, dette er jo typisk de her skipene på andre siden av fjorden her. Design to produce, det kan være for eksempel en bil, hvis du går inn og kjøper en ny bil nå, så spør den hvilken farge vil du ha, hvilken motor, hvilken alt mulig rart da. Det bestemmer du, og så produseres bilen deretter, de siste leddet da. Fargen og de tingene. Ingeniør på det. Svært spesialiserte, ja. Og så har vi de knyttet opp til det her da, så har vi jo de vanlige, akkurat som så ellers, de fire flytende. Ja, det finnes jo, skal vi se, vi ser på en av de. Vi har det å sette sammen ting, kontra det å produsere de helt fra scratch. Så vi er med på assembling nå, så sette sammen ting. Så har du diskret prosesser kontra process manufacturing. Så diskret er det vi holder på med da. Skru sammen ting, prosess, det er mer olje og gass og et eller annet som flyter, prosessorienterte ting. Ja, kan du enten lage det, altså bare putte det på lager, eller du kan lage det når du får inn ordren. Og det enkleste er å bare lage det, og så putte det på lager. For da slipper du å tenke på, du må vente på ordren, og når ordren kommer, så skal du begynne å bestille råvarer, så styr det mye mer vanskeligere da. Du tjener kanskje litt mer på det, for her er du nødt til å putte det på lager, og du er litt usikker på om du får solgt, og hvis du ikke får solgt det, så blir det noe liggende på lager, og så videre. Men det er jo det enkleste å gjennomføre, så vi ser på det. Make to stock. Make to stock. Da var det det. Da har vi spurt dere på hver øvelse nå. Hva var masterdata? Hva er deres data som står her? Er det masterdata? Er det organisasjonsdata? Eller er det transaksjonsdata? Er det noen som husker? Hva var masterdata for innkjøp? Er det en eller annen masterdata her? Et eksempel på innkjøp. Ja. Leverandør, akkurat. Og på salg så... Ja, og ikke leverandør, men kunde, ja. Akkurat. Så det var masterdata der. Men så hadde den jo transaksjonsdata. Hva som er forskjellen på transaksjonsdata og så masterdata? Akkurat. Så hvis jeg hadde tatt det her, for eksempel, og si at jeg hadde solgt, her var dagens salg da, og si at det var 20 ordre da, 20 salgsordre her, så la jeg de sånn, her er dagens transaksjoner, salgstransaksjoner, så ser jeg på de nedover, og så ser jeg det nesten det samme som står på alle, det står produktnummeret, det står kunde, kanskje vært alle de her, la oss si bare at det var til samme kunden da, så den har ikke endret seg på noen, jeg blar gjennom alle salgsordrene, samme kundenummeret, så masterdataen er helt de samme. Men for hver gang jeg blar, så er det jo selvfølgelig et annet dato, kanskje et tidspunkt i hvert fall. Det er forskjellig antall, og så videre da. Sånn at det som varierer for hvert salg, det er jo transaksjonene. Sånn er med innkjøp også da.
Så transaktionsdata, alltså masterdatan är stabila. Transaktionsdatan, de ändrar sig för vad tingen gör. Och i produktion då, så har vi tre typer masterdata. Det är bill of material, materiallista, vad vi tränger. Så vi bara skriver upp en sån lista över de tingene som ingår. Och så har vi de arbetsstationer som mat med samlebåndet, så huska. De må vi ha. Och så har vi okej, product routing, hvordan er det vi går ifra hver eller hvordan følger produktet hver arbeidsstasjon, produktrute eller veien mellom arbeidsstasjonene. Så vi har tre typer data her som vi må legge inn for å planlegge produksjon. Og hvis vi begynner med det første da, bill of material, så er det jo mange måter å beskrive det på. Det enkleste er kanskje sånn som mange gjør da. Du sitter og tegner, for eksempel du en ingeniør, så har du jo et sånn 3D, noen dakt opp på Moxie, eller det hans dosan heter, eller noen av de som lager det trøkken, eller på Glamoxie, og så tegner de jo en sånn teknisk tegning, sånn som det her, av tingene. Så her er et rullebrett, og her står det jo på da, en del komponenter. Her er skruene, bolter, her er brettet, her er sånn trucken, så heter det, eller det er, jeg vet ikke hva det er på norsk, men i hvert fall så er den festet med en sånn skive, og så selve trucken her med noen skruer, så hjulene og hjullagrene og så videre. Og hvis den går, kan den gå, hvor langt ned den går i detaljer, det varierer jo etter hvilken del du kjøper inn. Kanskje lager du hjulene selv, ikke sant? Og da vil du gå enda mer detaljert til verks, hjullagertyp og så videre. Og så hvis du har tegnet det her da, sitter og tegner det, så kan du jo trykke på, typisk gjøres det er det som kallprogram, så kan du trykke på en eller annen knapp, så genereres det en liste av ting som du trenger. Så det skal vi se i SAP. Det er masse sånne lister inne fra alle produktene som ligger inne. Ja. Så det er forklart litt i boka. Men nå ser jeg klokka nærmer seg 10, så nå har vi... Så bare stoppe, nå skal vi ta produksjonsprosessen neste gang, alle de stegene vi går igjennom da. Så nå kommer jeg akkurat til det at vi nevnte masterdataene, så neste gang så vil jeg se på eksempler på det her. Da har vi dataene, så vil jeg se på de stegene i prosessen, og så skal vi gjennomføre det i SAP, sånn som vi har gjort med de andre. Så nå tar jeg en pause nå på et kvarter, og så etterpå så kommer han Bjørn Heggestad da, og så sier litt om sine erfaringer med sånne små og mellomstore bedrifter da.